Hei, hei. Jeg heter Hilde Gustava Ovesen. Jeg er kunstner og pedagog og driver en kulturfabrikk her i Hamar. Så jeg er veldig glad for at jeg da har blitt invitert til å lede en av workshopene i Dream Hamar-prosjektet, eller Drøm Hamar. Og jeg vil da gjerne ha med meg fire grupper med fire generasjonsgrupper, kan man si, med barn, ungdom, voksne og eldre, som da skal drodle og drømme seg inn i hvordan det Stortorget som jeg nå sitter og ser på, hvordan det skal bli en drøm for alle i Hamar kommune å bevege seg på og være på, i form av aktiviteter, konserter, kaféer, ja, hva som enn måtte dukke opp i drømmen hos deltakerne. Jeg tror at det prosjektet her vil forene mennesker, og jeg håper at det skal bli mer liv i sentrum. Jeg sitter nå og ser på torget. Jeg var vokst opp rett på hjørnet her, i gamle Pegus-bygget, eller de første leveårene. Og da var det masse liv på torget som jeg nå sitter og ser på. Så drømmen er at det skal være yrende liv i fremtiden på Stortorget.